det her mot hverandre. Og da går Semenic inn rett foran Granerud, som fortsatt på 9. plass. Så til Kevin Bickner, som tidligere i dag hoppet 233,5 meter. Det faktisk ny amerikansk rekord, det. Ja, han imponert med voldsomt shipping. Han flyr på en veldig effektiv måte. Han ligger bra i vinkel nedover i bakken, klarer å akselerere. Har virkelig knekt koden her i Vikersund, så det blir spennende å se hva han kan få til nå. Her får han det grønne lyset også. Og løftet der. Ja, følger bakken nedover. Oi, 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 har du sett på amerikaneren? En ny amerikansk rekord. Ja. Fra 233,5 til 244,5 meter på Kevin Bickner fra Norges Ski Club. Han gjør alt rett. Han stuper i lufta, får med seg farta. Han sneier kulen, og så stikker han bare rett ut. Tror han ble tatt... Ble litt overrasket, rett og slett, nedover her, for armene hans går i alle retninger, og han klarer nesten ikke å kontrollere det. Men står og hopper ut. Se på treneren. Ja, det er ikke så ofte de opplever store øyeblikk i hoppbakken, amerikanerne. Men her gjør de virkelig det. Hva holder dette for Bickner da? Han får jo ikke gode stilkarakterer her, men han går inn på en andreplass.